Kjølebehovsberegning er enda mer lettvint i DDSCAD 16. For å oppnå dette har vi revidert grensesnittet med ESBO for beregning av kjølebelastning. Du har nå komplett tilgang til all bygnings- og kalkulasjonsinformasjon i samme dialog. Bygningstopologien er nå presentert i en intuitiv trestruktur, som tillater lett navigasjon gjennom de forskjellige bygningsnivåene. Valg som Zoom, aktiv modell, romsøkere og resultat er tilgjengelig direkte i nivåstrukturen. Informasjonen som vises i tabellen i bunnen av dialogen er avhengig av elementet du har valgt. Tabellen tillater deg også å redigere flere komponenter samtidig, for eksempel å velge en termisk blokkmal. Du har tilgang til ESBO og kan, etter beregningen, overføre resultatet til samme plass. Forbedringen av kjølebehovsberegningen i DDSCAD 16 gjør det mulig for deg å utføre komplekse samt detaljerte beregninger, raskere og enklere. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.